Er alt bra, mann? Ja. Hei. Vi er snart fremme. Og dit vi skal, så dere helt trygge. Så bra. Du ble jo farlig. Hæ? Hun har barn med kongen, Torstein. Jeg sørger bare for at ungen har det bra, Skjervald. Ungen. Nå skilles bare å være med, men... Er du sikker på dette her? Ja, jeg vet at kongen er i gode hender. Kan du melke kyr, da? Men det gjør Ulva. Hvis du ombestemmer deg, så vet du hvor vi er. Vel hjem. Takk. Ta vare på ungen, Anna. Ungen! Det blir aldri nok bonde av deg, Skjervald!